Jeg er jo mer teoretiker og sånn filosofisk anlagt, og for meg så er det interessante når jeg tenker på dette med språk og oppmerksomhet som jeg jo har skrevet om. Jeg plukker fatt i det du sa om det litterære språket. Altså, for meg så står det mer og mer, altså, jeg sier i denne boka at jeg ikke tror det finnes noe litterært språk. Jeg tror ikke det finnes i det hele tatt. Det kan jo sikkert være et interessant diskusjonspunkt. Det jeg mener med det er, for det første, skal vi se, for det første så tror jeg ikke at en trenger å være forfatter for å vise stor oppmerksomhet mot virkeligheten. Jeg tror da jeg gikk på og hørte på, eller hva det var man gjorde, på rettssaken etter den 22. juli, så ble det veldig klart for meg. Jeg hørte veldig forskjell på noen av vittnene, og jeg tenker da spesielt her, kan jeg si rett ut, jeg tenker på de sakkyndige som mente han var utilregnelig, brukte språket på en måte som var så tilslørende at dommeren måtte skjære igjennom gang på gang og spørre om, jeg mener det, at dette er sånn og slik fordi det er så etisk eller moralsk feil. Det skriver jeg litt om i slutten av dette essayet, at da ble det veldig klart for meg at dette med å være oppmerksom på virkeligheten og forsøke å finne et språk som uttrykker det vi ser, det er faktisk både en moralsk og etisk og politisk og samfunnsmessig oppgave, og grunnen til at vi skal være interessert i litteraturen, for det var en av de tingene jeg bruker som eksempel her, er ikke at forfattere alltid er mer oppmerksom enn alle andre, men det er fordi at de beste forfatterne har stor evne til oppmerksomhet, og så jobber de spesifikt med språket for å finne det rette språket til å uttrykke det. Der kan man stille det beste litterære språket opp mot to forskjellige typer fryktelige språk, etter mitt syn, som jeg skriver bittelite grann om. Og det er jo de intellektuelle og byråkratene sitt språk. Altså, nå er jeg jo intellektuell selv, så jeg vet jo hva jeg snakker om. Men det har noe med at det går an å bruke språket til å tilsløre virkeligheten og fremstille ting på en måte som gjør at vi tror det selv. Altså, vi synes vi sier noe virkelig meningsfullt, men i praksis så kjører vi oss fast i en hengemyre av ord som ikke betyr noen ting. Og det mener jeg da, det er ganske farlig for det intellektuelle livet når det er intellektuelle som driver med det, men det er enda farligere når det er byråkratikerne og politikerne som driver med det, for da er det farlig for demokratiet. Slik at essayet mitt handler om det ansvaret vi har for å utvikle språket, og så handler det om masse litteratur som for eksempel Rilke og Wolf og Vigdis Hjorts nye bok, som jeg synes er veldig fin, Levepostone, dette forlaget, ikke sant? Så, og den handler om en god del annet også, men tanken er at dette er en slags eksistensiell og politisk og etisk og samfunnsmessig oppgave som litteraturen heldigvis kan hjelpe oss til å lære og tenke over. Så under alt det jeg har skrevet så ligger det et forsvar for det en kan kalle en humanistisk tankegang, og hva vi kan lære av å se på virkeligheten med et blikk som ikke bare veier og måler og teller. Altså at det finnes andre måter å komme frem til sannhet på, og visse typer sannhet kan du ikke komme frem til gjennom veiing, måling og telling, det vil si naturvitenskapelig metode. Fotnote. Jeg er helt for naturvitenskapen, jeg tror bare ikke at de uttømmer all menneskelig viten. Så her slår jeg også et slag for at litteraturen faktisk kan lære oss noe sant. Og det hadde ikke vært populært å si hvor lenge. Nei.